Nasjonalforeningen for folkehelsen jobber for at alle barn skal få én time med fysisk aktivitet i skolen hver dag. Hvorfor det? Fordi det er så mye bra med fysisk aktivitet i skolen. For det første så er det bra for helsa, så både fysisk og psykisk. Men vi ser også i forskningen at det er bra for både læring og trivsel, så det er veldig mange gevinster ved å få dette på plass. Og derfor vil vi at alle elever i barneskolen og ungdomsskolen skal få dette tilbudet. Skal elevene ha en time med kroppsøving hver dag? Nei, det er ikke snakk om kroppsøving eller mer gym, som mange kaller det. Men å få til mer fysisk aktivitet og bevegelse og lek i løpet av skoledagen, at man er litt kreativ i planlegging av fagene, at det blir mattestafett eller hoppengelske verv, eller bare gå ut og leke og bevege seg. Hvorfor bør mer fysisk aktivitet i skolen være en nasjonal forpliktelse? Det er veldig mye bra å få til mer fysisk aktivitet i skolen, og derfor så må det være et tilbud som gjelder for alle. I dag er det sånn at noen skoler har det, noen ikke har det. Det kan ikke være avhengig av at du har flaks om hvilken skole du går på, eller at det skal være en ildsjel på den enkelte skole som får det til. Derfor trenger vi beslutning om at dette skal gjelde alle. Skal elevene være en time lenger på skolen hver dag? Nei, det er ikke meningen at det skal bli en lengre skoledag, men at vi bruker skoledagen litt annerledes i dag, sånn at de får plass til nettopp mer bevegelse og aktivitet i løpet av dagen. Hva trengs for å få det til? Vi trenger nasjonal forpliktelse, så Stortinget må vedta at dette skal gjelde for alle. Og så må det legges til rette ved at skolene og lærerne får opplæring, slik at man får det til i hverdagen.